hit the thing? Steerboog. Steerboog. Så har vi jo da omfavnet styrbord og barbord ja, men... Sten for venstre og høyre. Fatt at når vi kjører så en som kjører og en som leser kart. Og hvis jeg spør da, skal vi til høyre her nå? Og så svarer han, venstre. Og så blir det min venstre eller din venstre. Så da har vi gått over til styrbord, barbord. Sant? You met Vebjørn and Nikolai in the previous episode. This winter they're skiing out of this bus. Not work in a single day. Hjelmen min har frosset med svette, så den liksom en islopp på hodet. Det først mega brain freeze. Står du her og hoster? Vi kjøpte han av en tidligere monster truck-sjåfør og mud racer ved navn Van Jefferson. Ekte legende. Wild Willy, dette mud racer hans. Det mud racer han. Vi har nettopp fått nye tune på en tøkksystem her inne. Kjører her, varmelampe. Inn på, på full propell her. Åpne opp startlukken her. Lydløs løsning. Og da er tørkeskapet klart. Nå har vi spart og jobbet et halvt år på dette her. De første kveldene i Whistler, det var ikke så fett. 10.000 folk i bakken stod for det meste, egentlig bare i kø, føltes ut som. Og så kommer vi hjem til bobilen. Og så er det bare sånn, fuck, er det her jeg har jobbet for så mye for? Nå har jeg lovet alle guttene at jeg skal ha de beste historiene. Ekte crew love, så det heter. SRS. Sogndal Ride Squad, man. Always and forever. Må være en sad gås. Hva er det? Vi har på en måte ikke ferie, langt ifra. Nå studerer vi ornitologi. Ja. Så da har vi to eksamener til våren. En i fuglers lyder. Jeg tror det sibirpiplerka. Og en i fuglers utseende. Det må være en type måke. In Norway, there's crazy student loans with like 0% interest, and they actually pay you to go to school. So split between two guys, one semester, that's pretty much the price of that bus. Ski porn. Til ensomme kvelder. Jeg har kjæreste på Bali. Han har kjæreste hjemme. Fortsatt en norsk jente, da. Fortsatt en norsk jente. Som bare... Veldig pen, veldig smart, veldig kul. Mm. Men de, ja, de ikke her. Men min kommer på besøk. Jeg gleder meg veldig til det. Min kommer ikke på besøk. Teddy Bear Crisis. Aspen Extreme. Åh, klassiker. Den stilen, ass. For those of you still on your feet, welcome to the Aspen Ski School Hiring Clinic. So our chill tree skiing day turned out to be sunny. 3, 2, 1, dropping. Noen måneder for NAV, så det var jo et krav at man skulle ha høyere utdanning, men det var ikke så farlig hva man egentlig hadde i da. Da Nei, men tror du det er mange som begynner å jobbe i NAV etter de har tatt
utdanning i fornybar energi. Nei, men det ikke mange som går på NAV etter at den utdanning i fornybar energi? Mens jeg som har studert reiselivsledelse, har også jobbet på hotell. Det en bra bruk av børste. Ja. Det bare en litt dyna fiddling. Så lett å få ut, så vanskelig å få inn. Thank you very much. Nå har vi hatt, siden turen begynte, verdens beste dag. Hver dag. Ja. Til og med når det har gått dårlig, har det vært verdens beste dag sånn alt.